Da. Us, we're trying as we're passing by, day and night, and we try to find the right way. Gleden ved å velge riktig, den nye Skoda Octavia. G-Kapitalbank, du snakker med Anne. Ja, hallo, ja, det er Svebjørn Mathisen fra Stockholm. Det er veldig kjekt å kunne hjelpe kundene når de ringer inn, og vi kan hjelpe dem med det de ønsker. Det er alle typer mennesker som ringer til oss for å få lån. Hvor mye trenger du? Nei, hvor mye har du, for å si det sånn? Du kan låne inn til 200 000 hos oss. Uten sikkerhet? Ja, selvfølgelig er det mye kjekkere å innvelge et lån, det er det. Men noen ganger hender det at vi må si nei, og sånn er det bare. Nei, G-Kapitalbank er her for å hjelpe deg når det er spørsmål om penger. Her sitter Mike Skinner. Han er The Streets, og har laget hiten Dry Your Eyes. Plenty more fish in the sea. Dry your eyes, mate. I know you want to make her see how much this pain hurts. The Streets, a grand don't come for free. Platen du vil huske fra høsten 2004. But my gosh, don't you know. If you like small bills and great offers, you should listen to this. På Tele2.no har vi kuttet den faste månedsprisen på Tele2 ADSL Medium fra 328 kroner i måneden til 299 kroner. Surf uten begrensninger og opp til 11 ganger raskere enn med ISDN til en fast lav pris. Installerer du selv, koster det kun 499 kroner. Bestill på Tele2.no. Tele2, the company that brings you small bills. Vi har satt presentere nye TV-1000. Nå 6 filmkanaler. Noe for enhver smak. På TV-1000 ser Gangs of New York, TV-1000 Nordic United, TV-1000 Family, Harry Potter og De vises stein, TV-1000 Action, Ocean's 11, TV-1000 Classic, Mytteriet på Kane, dessuten TV-1000 Plus One og mye mer. Kan du ikke se TV-1000, ring 815-22-066 eller besøk din lokale TV-butikk i dag. Akkurat nå har Viasat et introduksjonstilbud på Viasat Gull til kun 199 kroner i måneden. Viasat, your number one in movies. CDON.com Nice Price. Over 10 000 klassiske titler fra 69 kroner. CDON.com. Nå blir det kjempeparty i Oslo Spektrum. Musikalen Grease kommer til Norge i november. I en uforglemmelig opplevelse med de beste fra Londons West End. Billetter får du på 815-11-500. Og du, kjøp nå! Det blir bare 4 forestillinger. Alltid like effektiv. Selv i de trangeste situasjoner. Nivea Deo Dry. Effektiv, mild, den er begge deler. Jeg heter Terje og jobber som tannfe. Og i kveld blir vi to til middag. Det er det som er så fint med dette her. Fjordane har kommet med middag for to personer også. Det finnes masse varianter. Det aller beste er velg- og mix-greiene. Da blir det middag, kjøttkaker og tilbehør. Nå har du mye å gjøre for tiden. Ja, nå er det skikkelig mye, altså. Middag for to. Velg og mix. Fjordane. Så godt. Så enkelt. This is the new Nokia imaging phone with megapixel camera. So when something unexpected happens, you can take high quality pictures, send them, receive them, print them, and share them. Wow! Isn't that fun? Fantastic! But it will make your friends happy. You can even view the pictures on your own television again and again and again and again. Det finnes 1001 andre grunner til å skaffe seg Nokias kameratelefon umiddelbart. Nokia, connecting people. Stikk innom Netcom-butikken din for en demonstrasjon av Nokia 7610 med megapixel-kamera. Få med deg Robinson-ekspedisjonen 2004 i kveld klokka 8. Men gikk du glipp av forrige ukes episode, oppdateres du nå. Robinson i samarbeid med... Asko Hvitevarer. Mm.
gå nordicbet.com. Total spillopplevelse.